Tenk deg at du livstruende syk eller skadd. Du ligger på operasjonsbordet. Et kirurgisk inngrep påkrevd. Rundt deg du omgitt av mennesker som kan jobbene sine svært godt. Spesialister som kirurger, anestesileger, operasjon og anestesisykepleiere. Ville det bekymret deg om du visste at noen av medlemmene av dette teamet har kjent hverandre i 10 minutter? At ikke alle kjenner navnene på sine teammedlemmer? Dersom vi også legger til at innad i dette teamet det ikke klart hvem som teamets leder, hva ville du ha tenkt? Forskning viser at det i industrialiserte land oppstår alvorlige komplikasjoner ved 3-17% av alle inngrep. I Norge det angitt at det dør årlig rundt 2000 mennesker på sykehus grunnet feilbehandling. Av disse skjer halvparten i forbindelse med kirurgi. Disse uønskede hendelsene kan i stor grad forebygges, og det anslått at halvparten av dem kunne vært unngått. Å finne fasiten på hvordan vi kan unngå feil og dermed bedre sikkerheten naturligvis ingen enkel oppgave. Men en metode for å begrense uønskede hendelser teamledelse. Ordet operasjonsteam brukes i dag oftest om et team som tilfeldig satt sammen uten at det samkjørt, uten at det nødvendigvis samhandling og uten alltid tilstedeværelse av ledelse. På mange operasjonsstuer i Norge det ikke klart satt i system hvem som med i teamet, hvem som gjør hva og hvem som leder det. For 20-30 år siden skjedde det en rekke flykatastrofer. Mange av disse var ikke forårsaket av tekniske feil. Flere og inngående analyser av disse ulykkene endte opp i begrepet piloterror eller kommunikasjonsproblemer. Via inngående analyser av nestenulykker og ulykker så at faktorer som dårlig teamkoordinering, dårlige og manglende sjekkrutiner, dårlig lederskap, inadekvate kommunikasjonsrutiner, uoppmerksomhet, utilstrekkelige beslutningsrutiner var årsaken til hendelsene. Akutt stress eller langvarig stress og trøtthet var også medvirkende årsak til disse ulykkene. Dette antagelig ikke unikt for luftfarten. Hvorfor skulle dette være annerledes på operasjonsstua? Overføringsverdien av erfaringer fra andre organisasjoner til sykehusteamene høyst relevant. Fungerer operasjonsteamene som et team? Innimellom kommer det oppslag i nyhetsmedier om alvorlige hendelser som skjer på norske operasjonsstuer. Operasjonsteamene ofte i fokus. Hva gikk feil? Dette spørsmålet stiller media og pårørende ofte. Hvem leder teamet? Innad i sykehusene og teamene spørres det kanskje ikke så ofte. God morgen, jeg Dr. Kaur. Jeg skal være teamleder på operasjonsstua her i dag. Her det bare kjente fjes, og det jo flott. Skal alle være med på samtlige operasjoner i dag? Mm-hmm. Ja. Mm-hmm. Ja. Jeg skal være med på første og andre operasjon. På tredje så kommer Dr. Hansen inn og avløser meg og blir en del av teamet da. Ja, det fint. Har vi noen løsfunksjoner? Ja, vi har løs på gavel i dag. Ja, sammen på anestesi. Vi har tre operasjoner i dag. Alle tre laparoskopiske cholecystektomier. De to første tror jeg kommer til å ta en times tid hver, men det siste kommer nok til å ta litt lengre tid, siden det noen adheranser i operasjonsområdet. Det noen som har noen spesielle kommentarer om eller klarering av pasientene? Første pasient klarert papirmessig av anestesi, lege, operatør og operasjonssykepleier. For øvrig det ingen kompliserende faktorer på første pasient. På tredje pasient så mangler blodsukker. Det skal jeg selv ta og sjekke opp i god tid. Kjempefint, André. Det litt trangt om tiden, så det veldig viktig at vi kommer raskt i gang med alle funksjonene. Hvem det som kan ringe en pasient nummer 1? Det kan jeg gjøre. Ja, veldig fint, Kristine. Kan du også da, Kristine, ta ansvar for å ringe en pasient nummer 2? Jeg kommer til å hinte litt slik at vi får dem raskt unna. Ja, det skal jeg gjøre. Veldig bra. Planen å utføre de to første operasjonene før lunsj. Det tror jeg kommer til å gå veldig fint med de løsfunksjonene vi har. Før vi går fra pasient nummer 2, så diskuterer vi når vi skal ta inn pasient nummer 3 da. Mm. Flott. Som vanlig det jo godt humør og god arbeidsmoral, så hvis det noe som skjer underveis, så må dere gjerne ta oss ifra, så skal vi løse på en god måte. Mm. Ja. Skal vi få inn pasient nummer 1 inn på stua, og så gå gjennom trygg kirurgi? Ja. Ja. Vi har en blødning. Forløpig har jeg ikke kontroll. Kristine, vil du ringe Dr. Størksson og be henne assistere meg? Jeg åpner den laboratorien, ja, takk.
Jeg skal ringe Dr. Størksson, men før det så må jeg tippe pasienten litt. Jeg har et blodtrykksfall. Er det greit å tippe? Det er i orden. Samtidig vil du kåle på anestesilegen og bestille fire sag. Jeg kåler anestesilegen og bestiller fire sag. Veldig bra. Dere andre, dere bistår ved behov. Og gjør i stand til at vi kanskje må laparotomere. Perfekt. Takk. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Doktor Størksson er på vei. Flott. Når det oppstår en kritisk situasjon, er det viktig med lederskap. Tydelige, presise beskjeder som hele teamet oppfatter, kan være livsviktig. Kristine, vil du ringe neste pasient? Og det er det koordinator Åne Yretildane og det for øvrige? Ja, cirka 10. Så er jeg ferdig om en halvtimmes tid? Halvtimme. Ja, da ringer jeg koordinator Åne. Ved å ta en aktiv teamlederoppgave sørger du for å kunne styre logistikken omkring pasientene, og man oppnår en bedre pasientflyt i løpet av arbeidsdagen. Alle vet hva som er planlagt i løpet av dagen, og det gir automatisk bedre flyt. Da er operasjonsdagen nesten over. Det siste på programmet er briefingen, og den gjennomfører vi med hele teamet. Anestesilege, sykepleier, operasjonssykepleier og kirurg. Alle kan vi ha ulike syn og input til hvordan vi skal få dagen til å løpe mer smidig. Det er særlig de ganger vi har hatt strykninger eller ting går helt annerledes enn vi har planlagt, at denne briefingen er viktig. Og den er viktig for at teamet skal føle seg som et team. Vi har løst dagens akutte hendelser glimrende. Alle gjorde jobbene sine og utførte de rollene dere hadde. Alle hørte også godt etter, og det har vært god kommunikasjon, synes jeg. Retningslinjer og algoritmer ble fulgt, og det er også veldig bra. Jeg observerte at hele teamet oppfattet krisesituasjonen likt, og det er veldig viktig da. Anestesilegen kom inn umiddelbart, og det er veldig bra. Men etter hvert så ble det litt for mange anestesileger, så var det litt vanskelig å vite hvem jeg skulle forholde meg til. Ja, det skjønner jeg, og det poenget ser jeg absolutt. Så jeg skal bli litt jobbende og bli litt tydeligere i min kommunikasjon. Alle håndterte stress ut fra mitt synspunkt på en veldig bra måte, men du, Kate, jeg må dessverre si det, men du håndterte det med sinne. Dessverre er det som skjer, men det er ikke hensiktsmessig. Nei, det beklager jeg. Jeg mistet hodet litt, og det ble veldig mange beskjed på en gang. Og vanskelig å prioritere, så det skal jeg jobbe litt mer med. Det er jeg som beklager. Jeg var nok ikke tydelig nok i kommunikasjonen min. Og det skal jeg være enda tydeligere på neste gang i akkurat slike krisesituasjoner. Ellers så synes jeg pasientflytten har vært veldig fin i dag. Alle tre pasientene var oppe på sentraloperasjon i god tid. Utenom siste pasient da, kunne vi nok ringt inn en halvtime før, men det er min feil fordi at jeg glemte meg rett og slett litt. Jeg synes jo at du som teamleder i dag har vært veldig, at du har løst det på en veldig god måte. Jeg synes du har vært veldig tydelig og snakket til oss alle i teamet respektfullt og også når det var litt hektisk en periode, synes jeg var veldig bra å ha deg som teamleder. Tusen takk for det, Kristine. Jeg er stolt over team i dag. Det er nettopp det vi er. Vi er jo et team. Dere får ha en god dag videre, og så ses vi i morgen for en ny dag med nye muligheter. Teambrief er informativt, det er oppklarende, det er teambyggende, og tro det eller ei, det er tidssparende. Man unngår misforståelser, man jobber bedre sammen, og da blir det mer harmonisk. Jeg er som kapteinen på et fotballag. Jeg kommer ikke inn i andre omgang, men er med fra start. Det å være til stede før første operasjon og være til stede ved avslutning av siste inngrep i løpet av en dag er viktig. Det er samme å være flykaptein på et fly hvor du må være til stede både under take-off og landing, som er kritiske deler av gjennomføring av prosessen. Jeg er ikke bare kirurg. Jeg er ansvarlig for det som skjer inne på operasjonsstuen. Jeg er teamets leder. Etter å innså det og begynte å lede ikke bare faglig, innser jeg at dette er slik det skal være. Dette gjør oss mer robust som team, det øker effektiviteten og pasientsikkerheten. Pasienten og de andre i teamet fortjener en god leder.
Et fly må ha en kaptein.